ballen i beina, Hagenes med fløyta i munnen, og det er det vi trenger for å få til noe stort. Nå er matchen i gang her på Lerkendal. Kollisjon der, gul kort også oppe til den situasjonen her da. Efter mot Kornic, og Kornic han blir liggende, og jeg tror vi får et nytt gult kort. Denne gangen får Volle Egli, begge 18-åringene med hvert sitt gule. Koro blir felt. Her er det gule kort oppe. Nå til Henriksen. Målet seg også der. Bjørlo. Nydelig løst til Karl Holse. Det går i bakken, og så er det gult kort til Kinin også. Kort nummer to. Det er forskjellelse mot Holse. En kort. Det er ball for Kornic. Enkeltfjes på tøye å bryte. Setter i gang Dunsby på utsiden av Dunsby. Smart ball. Kan man utfordre Øytegård Jensen. Spiller den mot Holse igjen. Videre til Rundt Tveter. Får han ikke avsluttet Rundt Tveter, men det får Bikoro. Og så er det 1-0. Sjokkåpner på Lerkendal! Ser det her, Lundby mot Altseid, så får det videre til Rundt Tveter. Får han ikke avsluttet, da er han smart og vender opp i stedet. Så er det Fredrik Bikoro. Starter sin første match. Han har slitt med en liten strekkskade. Legger det Thorvaldsson. Ja, fint gjort av Thorvaldsson ut mot Pereira, så må du fylle opp i boks her, Rosenborg. Innlegget til Pereira. Jesper Tøye, Thorvaldsson som vinner den faktisk. Tøye vinner den andre. Oysa, ja, rett i hodet på Henriksen fra Ottosson. Ja, får rett og slett støveren rett i hodet. Nydelig løst av Øytegård Jensen her. Carlo Holse skyter, og den redder Keto. Thorvaldsson, det er en bra skudd. Ja, det er vel omtrent like mange skudd på mål som de har hatt resten av sesongen, bare i den situasjonen der. Kanskje er det tegn på at Rosenborg er litt... Og da er det pause på Lerkendal. Og det er ikke et fornøyd publikum, og grunnen til det er enkel. Federico skåringer. Men det er enda 45 minutter å gjøre det på. Men det kan skje i den andre omgangen. Vi ser at antakelsen var riktig, om at Loftesnes Bjuna er ute. Sterk jobb av Nelson. Vinner, setter fart på, og sklir forbi Jesper Tøye. Så nå er det muligheter for Rosenborg her. Ikke minst vinner ball kjapt tilbake igjen hver gang de mister den, som her. Dagseth leken. Her da, Markus Henriksen. Nå venter litt til på sesongens første scoring. Klart det blir jo et tema det. I laget han har spilt mot mer enn 10 ganger som trener, så er det bare Sandnes Ulf han har hatt bedre snitt mot. Se på den der da, lekker fra Kornic, og inn mot kompisen Aga, som hevner banen utenfor på Lerkendal denne gangen. Aga!
Fint spill opp mot Ruud Tveter. Kinyans har masse plass ute hos Picoro. Se nå, så velger han skuddet. Oi, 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 der trøkker den. Kan du få noe ut av dødballen her da? Holse og Nelson. Med Holse. Det er et bra forsøk også. Fra Sandefjord. Altså et som går. Picoro. Ja, mister ballen. Det er frispark Rosenborg. Nå er Sadiku felles. Så det gule kortet til en, enda en Sandefjord-bæk. Smoilers nå. Henriksen tatt plass mellom stopperne nå. Etter bytte av Øytingøy Jensen. Det blåses mot Tagset. Han får det gule kortet også i comebacket her, Tagset. Betisse den ballen her, Rosenborg. Det er sterkt gjort. Henriksen ut mot Kornic. Så igjen løfter mot Sadiku. Og så er det Tagset på bakgrunn. Der er Sadiku, og så henter han den over. En enorm mulighet for Finnen. Ikke noe frispark for Bikoro. Dommerhagen seg skjønner hva han er på utkikk etter. Og så bryter Ottosson. Så skyter han fra langt hold. Det er grei mat for André Hansen. Ut med Kini. Så er det vel Dunsby som også skal av. Komsson og Alexander Nilsson som kommer inn. Fortsetter å bytte inn nye spillere i de samme rollene. Så er det Henriksen, og der da, Oskar Aga. Den har vel, nei, den har ikke vært over linja, det er corner Rosenborg. Aga. Så er det Henriksen. Får den over mot Nelson. Her skal de klare å få noe på tampen! Det er utligning for Carlo Holse og Rosenborg! Sandefjord aldri slått Rosenborg i Eliteserien! Ja, de hadde nok tatt 1-1 før matchen. Men sånn som denne kampen her har vært, så er det klart det der er surt, og det går via låret til Jesper Toje, mellom beina, inn via stolpen. Ruud Tveter. Ruud Tveter igjen mot Scheib og Bikoro. Og så er matchen over. Det ender med ett poeng til hvert av lagene på Lerkendal etter en sein